Innlegget. Her Paris, og der kommer skåringen for Bodø-Glimt. Får den duellen veldig nære mål, og han har vært sterk foran kassa i hele kveld. Og endelig kommer uttellingen. Idan Bodø-Glimt skåra. Ikke overraskende at det kommer på denne måten. Det et presist innlegg, og det nettopp Bjørtuft som kommer inn fra benken. Med umiddelbar effekt med en herlig målgivende passning, og det rått hodespill også av Faris Mombania.